I dag så tenkte jeg skulle snakke om filbackup og gjenoppretting. Vi alle har viktige filer, bilder, dokumenter, musikk som jeg har lyst til å ta vare på. Og det er viktig å ta en backup av disse filene, altså ta en kopi av dem og oppbevare dem trygt, sånn at skulle noe skje med harddisken, det skjer jo fra tid til annen at en harddisk kan svikte, han slutter å virke, og da vil du miste alt innholdet på han. Og hvis du da ligger alle de viktige tingene på en harddisk og ikke tar en backup eller en kopi av innholdet, så har du tapt alt som var dyrbart for deg. Og det er jo helt unødvendig når du kan foreta backup og sikre det at du har en plan på det å gjenopprette viktige filer hvis noe svikter. I Windows 10 så har du noe som heter File Backup. Da kan du foreta backup av viktige filer som dokumenter, bilder, musikk, videoer. Og så kan du da gjenopprette de senere hvis noe skjer med disken. Eller hvis du har slettet noen ved en feiltagelse, så kan du gjenopprette det. Og det er også sånn at du kan gå tilbake i filhistorien til tidligere utgaver av dokumenter og kunne gjenopprette de. Nå skal det også være sagt at du bør jo da bruke en ekstern harddisk når du skal foreta backup. Og med en ekstern harddisk så mener jeg noe lignende dette her. Dette er et eksempel da. Du kobler det til via USB 3 helst, så du får god hastighet. Og de aller fleste PC-er da har det. Den har gjerne en blå farge på den porten, så viser at det er en USB 3. Kobler den til og bruker den til å ta backup på. Og når du er ferdig med backupen, så kobler du den fra igjen. For i disse tider med kryptolokker og mange sånne farlige ting som krypterer det og ødelegger det, sletter disker. Sånn som kryptolokker, den har, hvis alt sånn er skrivetilgang til, vil den kryptere. Så om det er en harddisk, eller om det er en ekstern harddisk, eller om det er en nettverksstasjon, uansett hva det er, hvis den har tilgang til å både skrive og sånn, så vil den gjøre det. Da vil den kryptere det. Derfor er det viktig å koble fra den backupen som du har tatt, koble den fra systemet, oppbevare den trygt på et sted. Så dette er et eksempel som du kan kjøpe og bruke. Hvis du kobler til og så kobler fra igjen da, når du er ferdig med backupen. Og sånn som på denne her, så har jeg bare laget et par dokumenter for å kunne demonstrere det. Her har jeg et par dokumenter. Noen få dokumenter og noen få bilder. Siden dette er en virtuell maskin, så er det lite jeg har den på den. Den er laget, jeg har installert dette kun for å kunne demonstrere og vise dere hvordan dere gjør disse tingene. På en enkel måte å kunne også ta video av det. Og her er det da kalt filhistorie backup. Det sier jo da bare kan endre navn på en disk som du kobler til, for eksempel. Så kan du gi en et navn som du ønsker. Og da kan det være greit da å kunne se tilbake på, eller kunne se informasjonen her, så du er sikker på at du ikke tar feil disken til de forskjellige ting. Så det anbefales at du bruker to disker, en til filhistorie og en til ekstern backup av systemet. Det går an å bruke en disk til begge deler, men her vil jeg vise hvordan dere gjør det med to disker. For å sette i gang denne feedbackupen så går vi til start, innstillinger, oppdatering av sikkerhet, sikkerhetskopiering, og så skal vi ta og legge til en stasjon. Og da vil jeg legge til den stasjonen som jeg har kalt filhistorie backup, så jeg ga et navn. Gå inn på flere alternativer. Her får vi se en liste over de mappene som er valgt for, som er inkludert for denne backupen. Var det noe du følte ikke var nødvendig å ta med og inkludere, så kan du ekskludere noe hvis du ønsker det. Lenger oppe så kan du da velge hvor ofte
ofte det skal tas og sånn. Men som jeg sa, det er en god idé å koble fra disken når ikke du får ta en backup. Så dette kan jo være enkelt en finne ut av hva innstiller de har lyst til å bruke selv. Så er det kontinuerlig. Det betyr at du tar vare på alle filene, alle filversjonene som du lagrer, tar den vare på. Og det er vel det beste å bruke det, i og med at vi har god plass på en sånn ekstern disk som jeg viste eksempel på. Neste blir da å la helt opp og så velge ta sikkerhetskopi nå. Og siden det var så lite innhold jeg hadde på denne, så har han allerede nå tatt en sikkerhetskopi. Hvis vi da går og så gjør litt endringer her, vi tar oss og fjerner vekk noen av disse filene. Vi hadde noen bilder også, så vi tar vekk. Tømmer vi papirkurven. Og la oss si nå, hvordan skal vi få gjennomrettet dette her nå, få tilbake de filene som vi hadde tidligere. Går vi til innstillinger og oppdatering om sikkerhet. Så går vi til sikkerhetskopiering. Går vi til flere alternativer. Og så blar vi helt ned. Der vi velger gjennomrett filer fra en gjeldende sikkerhetskopi. Og vi skal jo gjennomrette bilder. Og for å markere flere skal du holde nede kontroll. Det er helt nede i venstre hjørne på tastaturet. Og så kan jeg velge da flere etter så hva jeg har lyst til å gjennomrette. Men i mitt tilfelle så var det da bilder og dokumenter jeg ønsket å gjennomrette. Og så klikker jeg her gjennomrette opprinnelig plassering. Og da har de blitt gjennomrettet. Dokumentene skal nå være gjennomrettet. Og det ser vi, der er de. Bildene, de er også blitt gjennomrettet. Så dette er en grei måte å ta en backup av viktige filer og sånn, og kunne gjennomrette eller hente tilbake tidligere versjoner av filer. I den neste videoen kommer jeg til å vise hvordan du foretar en system backup og en system gjennompretting.